Velkommen til 1730-podden på en dag der vi våkna til nyheten om at russerne hadde angrepet et stort kjernekraftverk i Ukraina, faktisk det største Frode Leversund, og det får en til å tenke på energibehovet i Europa. Det er usikre tider. Ja, energibehovet i Europa har jo vært anstrengt lenge, så jeg er veldig enig, og det er når vi da ser at, at atomkraft, som selvfølgelig er en viktig energikilde også, nå er en del av det. Ja, jeg går og tenker det at det er litt spesielt. Som leder for Gassco så følger du alltid nyhetene. Nå følger du de ekstra nøye. Ja, jeg gjør det. Prøver å følge med så godt jeg kan, for det er mye som skjer nå. Og for oss direkte, når vi kommer litt inn på det, så er det klart vi er en stor gassleverandør til Europa. Selv sagt må vi følge med så godt vi kan. Hva tenkte du når Tyskland stanset godkjenningen av gassrørledningen Nord Stream 2 fra Russland for ikke så lenge siden? Ja, det var jo en gassrørledning som... Ja, for alle praktiske formål så er jo den ferdig bygd. Den mangler vel en tillatelse til å sette i gang og kjøre gass gjennom rørledningen. Og nå har jo, som du sa, Tyskland bestemt seg for å ikke godkjenne. Det betyr jo at den nye ruta som en så for seg inn til Europa, den blir i alle fall utsatt. Og igjen, sånn som jeg tenker, sant, så med de viktige leveransene vi har, så blir ikke det mindre viktige heller basert på det. Godt nytt for Norge, blir det sagt. Hva tenker du? Jeg tenker det at vi har jo over lang, lang tid spilt en viktig rolle i gassmarkedet i Europa. Fordi vi leverer så store mengder. Så jeg tror det at de leveransene vi har, som har vært solide over lang, lang tid, jeg tror ikke det vil bli så veldig påvirket basert på det. Men det bare forsterker langsiktigheten i kalle behovet for stabil forsyning som Europa har. Og så kan jeg komme litt tilbake til kalle nøyaktig hva vi gjør nå. Da. Det påvirker, det er prisen. Og si litt om det. Ja, prisbildet var jo ganske spesielt. Vi så jo på slutten av fjoråret at gassprisene steg kraftig. Og det gasspris har jo med etterspørsel og produksjon, altså tilbud og etterspørsel. Og vi så jo det at de steg kraftig. Et eksempel er jo en kallet vanlig vinterpris, hvis vi går noen år tilbake. Vi ligger mellom 2,50 kroner kanskje og 3 kroner per kubikkmeter gass. Nå, akkurat i dag tidlig, så var prisen 18 kroner. Så det er klart at det er en veldig stor økning. Og jeg tror jo det at, selvfølgelig har det med, som jeg sier, tilbud etterspørsel, men jeg tror det at det er ikke bærekraftig med den type priser på lang sikt. Uten russisk gass, dersom det skulle bli stopp her, hvordan vil Europa kunne se ut da? Ja, Russland er jo den største leverandøren av naturgass til Europa, og vi er jo en stor leverandør, men vi leverer ikke fullt så store mengder som Russland. Så det er klart, hvis du ser litt på det i energi, og vi tenker litt, det er litt vanskelig å forklare energimengde, men hvis du tenker at den totale årlige produksjonen fra Norge, den tilsvarer 9-10 gangen den strømmen vi produserer for norsk vannkraft. Altså som en årsproduksjon. Og Russland er litt større. Så det er klart at det er store energimengder som da går ut av gassmarkedet i Europa. Og det er klart at det da blir en utfordring å håndtere en sånn situasjon. Det vil det bli. Så er det jo sånn at vi i Norge, vi er utrolig godt vant med å kunne trykke på bryteren. Det er alltid strøm, stort sett. Ja, ja. Klarer vi på noe som helst vis å forutse hvor mye alt hadde stoppt hvis en ikke fikk strøm, hvis en ikke fikk gass? Nei, jeg tror du har et kjempepoeng. Jeg tror det er sant at vi sitter her i studio, vi ser, vi har lys, vi har varme, vi kan lade mobiltelefonene i veggen. Veldig mye av gassen som går til forbruk, både i EU og i Storbritannia, det er jo gass som går direkte inn i husholdning.
det er gass som går til å koke middag og varme opp vattnet en dusjer i, og så videre. Så det er klart at det er like viktig for europæere å ha den type energi, sånn at de skal leve gode liv, som det for oss å ha vår strøm direkte i kontakten. Samfunnet stopper opp. Butikker. Alt. Dører åpner seg ikke. Nei. Det er kjempeviktig å ha. Derfor er jo jeg utrolig både stolt på Norges vegne og for Gassco og alle aktører på Norsk Sokkel, at vi har en enormt god historie i måten vi både produserer og transporterer gass på. Og jeg er jo veldig opptatt av, og når jeg i alle fall får sjansen til å si det i dag når vi sitter her, så er jeg veldig opptatt av å si at Det at vi må videreutvikle Norsk Sokkel, sånn at vi kan være en leverandør som også Europa har behov for på lang sikt, det er ekstremt viktig. Hvor mye leverer vi, altså hvor mye kan vi levere? Er vi på maks? Ja, det er jo et veldig relevant spørsmål akkurat nå. Svaret er jo ja, vi er for så vidt på maks. Men du hører jo at jeg sier for så vidt, og da er det en nyanse i det. For det første så, vi har jo et unikt system i Norge. Jeg liker jo å snakke om det norske gassystemet. Det er i dag sånn cirka 60 felt som leverer gass inn i systemet. Og så har vi rørledninger til land, tre store prosesseringsanlegg, Nyhavna, Kolsnes, Kårstø. Og så blir gassen prosessert der, og så går han derifra, og til markedet gjennom mottaksanleggene våre. Og vi har to mottaksanlegg i Tyskland, vi har ett i Frankrike, ett i Belgia, og så har vi to, ett i Skottland og ett i Sør-England i Islington. Så hele det her systemet er helt unikt i måten det er satt opp på. Da er det sånn at det er det vi kaller en, kanskje det blir litt komplekst det her, men da har vi en teknisk kapasitet i hele det systemet som vi nå forklarte. Og den kapasiteten er nok høyere enn det vi leverer i dag. Da er det feltene, og det feltene tar ut av gass, som vil være styrende til hva vi leverer. Og nå tar feltene ut omtrent det de kan. Det er nok litt å gå på, men det er ikke mye. Hvor lenge tenker du Europa kommer til å være avhengig av gass fra Norge? Ja, jeg tenker nok lenge. Og igjen, for å ta et eksempel rundt disse enormt store, jeg tror kanskje det er undervurdert hvor stor energimengde det er som skal endres i når Europa skal gå mot en nullmålsetning i 2050. Så jeg tror jo det at det vil være også et gassbehov, både i 2040 og i 2050. Og så er det jo mange med meg som også tenker at det kan være muligheter for oss på lang sikt også å produsere hydrogen, for eksempel. Der du produserer hydrogen fra naturgass, tar ut CO2, lagrer den i reservoar på norsk sokkel. Og sånn sett kan vi også være med enda lenger i en kall energihistorie mot Europa. Ja, på skuldrene av den industrien vi alt har. Så jeg tror dette er mye mer langsiktig enn mange tror. Når en da tenker på hvor viktig norsk gassleveranse er til Europa, hvor viktig den er akkurat i dag, har dere økt fokus på sikkerhet? Vi følger ekstra godt med. Jeg skal være ærlig på det. Vi vet jo det at vår stabilitet, som vi har hatt over lang, lang tid, vi driver og regner på pålitelighet. Vi liker jo å regne, vi liker jo tall i Gassco. Så vi har en pålitelighet med opp mot 100% på leveransepunktene. Det har vi jo hatt over lang tid. Det er vårt kjennemerke. Så nå følger vi ekstra godt med for å sikre at vi klarer å ha den pålitligheten også fremover. Så det første du gjør når du våkner, det er å sjekke nyhetene? Ja, jeg må innrømme det. At jeg, mens jeg spiser frokost, så klarer ikke jeg å la være å klikke på telefonen og lese nyhetene. Det gjør jeg. Så er det sånn at vi kan ikke spørre, og vi kan ikke få noe svar heller på egentlig hva tror du kommer til å skje nå? Det er veldig usikkert. Ja, jeg tror vi bare må være så godt forberedt som vi kan.
tenke gjennom utifra det vi kan påvirke direkte og det vi kan gjøre noe med, så må vi tenke hva kan vi forberede sånn og sånn. Men som du sier, der usikkerheten er jo stor. Men vi har jo en utrolig god historie i Norge, og med det jeg driver med gassleveranse. Og det er jo ikke sånn at Gassco her er alene. Det er jo mange aktører som ikke bare hjelper til, men som er helt sentrale. Altså alle som driver felt på norsk sokkel. Vi har de som selger gass, vi har de som eier i både rør og anlegg. Mange aktører, og alle tenker nå på samme måte. Hvordan kan vi sikre at vi holder den gode leveransen som vi har, den oppetiden opp mot 100% som vi har hatt? Det er vår jobb nummer en nå, å sørge for stabilitet i gassforsyningen til Europa. Og som du sa, det norske systemet er unikt, og historisk så har det vært en veldig trygg leveranse. Ja, det har det, og det skal vi gjøre alt vi kan for å få fremover. Det var dagens 17.30-podd, en litt bak nyhetene prat med Frode Leversund i Gassco.